Hei alle sammen, og velkommen til Språklabben Dialog. Her sitter jeg med en venninne som skal presentere seg. Hei! Hei! Hva heter du? Jeg heter Azumi. Du heter Azumi? Og hvor kommer du fra, Azumi? Jeg kommer fra Japan. Du fra Japan? Hvor lenge har du bodd i Norge? Jeg har bodd her i landet i omlag 2 år. Det blir 2 år snart. Hva du utdannet? Jeg utdannet med litteratur, engelsk litteratur. Du engelsk litteratur og lærer, eller? Nei, ikke lærer. Jeg har bare utdannet med. Utdannelse som, det kjønnlitteratur eller faglitteratur? Det Ja. Og du fornøyd med livet her? I Norge? Ja, i Norge. Om sommer jeg veldig fornøyd, men ikke vinter. Det kaldt om vinteren? Veldig kaldt, ja. Men liker du deg mer her enn i Japan, eller? Jeg liker norsk sosial system enn Japan. Du liker mer norsk sosial system enn japansk? Ja. Og jeg liker Norges atmosfære, for det ikke så opptatt. Det ikke så opptatt, ja, skjønner. Takk for et hyggelig prat, og lykke til videre. Ja, tusen takk. Ha det. Ha det.